Nei. Per Eilertsen er rødløkter så det griner etter. Kan det stemme? Det får vi sjekke med tidtagingen. Ja. I hvert fall så det Jens Petter Brandstorp som tar hjem den på 8.46. Hadde det i hvert fall vært rødløkta, så hadde det vært en perfekt rønn, for det var 7.75. Der hadde vi da selvfølgelig Stig Pedersen.